Hei og velkommen. Du klar for å slutte å kaste bort tid på vage svar fra KI, og heller få akkurat det du trenger når du trenger det? Da har du kommet helt rett. I dag skal vi knekke koden sammen. Kjenner du deg igjen i det her? Du ber en KI om noe, og får tilbake, vel, komplett kaos. Det jo utrolig frustrerende. Men se her altså. Med bare en bitteliten justering i måten du spør på, kan du gå fra det rotet der til krystallklar presisjon. Så hemmeligheten, den ligger egentlig ikke i selve keyen. Den ligger i deg og måten du kommuniserer på. For å vise deg nøyaktig hvordan dette funker, baserer vi denne gjennomgangen på de aller beste metodene fra utviklerne hos giganter som Anthropic og Microsoft. Ok, før vi hopper inn i selve teknikkene, så må vi starte med det aller viktigste. Vi må justere vår egen tankegang. Vi må rett og slett skjønne hvorfor en KI i det hele tatt misforstår oss. Denne analogien helt avgjørende. Tenk litt på det. KI-en har null historikk. Den aner ikke hva du jobbet med i går, den aner ikke hvem du skal sende den e-posten til, eller hva det store målet ditt er. Du må fortelle den absolutt alt, hver eneste gang. Så, hvordan gir vi disse krystallklare instruksjonene i praksis? Vel, det en ganske enkel 3-trinnsformel du kan bruke hver gang. Først, gi kontekst. Deretter, vær ekstremt spesifikk. Og til slutt, del oppgaven opp i nummererte trinn. La oss ta et helt konkret eksempel, se her. Legg merke til hvordan den uklare instruksjonen til venstre fører til feil. Den glemmer jo å fjerne et navn. Men den tydelige, trinnvise instruksjonen til høyre, den gjør jobben helt perfekt. Ja, å være tydelig bra, men hva om du vil ha et svar i et helt spesifikt format? Da finnes det en utrolig effektiv snarvei. Du må vise, ikke bare fortelle. Og det bringer oss rett over til teknikk nummer 2. Denne teknikken kalles few shot prompting. Og for å fortsette på analogien vår, så det akkurat som å vise de nye ansatte en ferdig rapport, sånn at de vet nøyaktig hva du forventer. Og her ligger jo kjernen i hvorfor dette så utrolig kraftfullt. I stedet for å bare fortelle KI-en hva du vil ha, så viser du den det. Da blir rommet for feiltolkning dramatisk mye mindre. Bare se på forskjellen det utgjør når vi skal analysere tilbakemeldinga fra kunder. Instruksjonen med et eksempel får et strukturert, ryddig og lettlest resultat hver eneste gang. Den uten, ja, da får du bare en vegg av tekst. Ok, så vi kan få riktig format. Men hva med de virkelig komplekse oppgavene? De som krever logikk og resonemang? Da holder ikke å bare være klar. Da må du aktivt be KI-en om å tenke. Dette kjent som chain of thought prompting, og det litt som å be noen om å vise utregningen på en matteprøve. Du ber rett og slett KI-en om å tenke høyt steg for steg. Og det å be KI-en om å tenke høyt på denne måten, det gir oss 3 store gevinster. For det første øker nøyaktigheten, spesielt i logiske oppgaver. For det andre får du mye bedre organiserte svar. Og kanskje det viktigste av alt. Du kan faktisk følge tankeprosessen og se nøyaktig hvor KI-en eventuelt misforstår deg. Og dette eksempelet, det illustrerer jo kraften i dette. Helt glimrende. Uten å tenke får du bare en enkel overfladisk anbefaling. Men når du ber KI-en tenke trinn for trinn, da får du den dype, grundige analysen som ligger under. Resultatet så mye mer detaljert og troverdig. Nå, her kommer et lite pro-tips som hjelper deg å organisere all informasjon du gir for å få maksimal klarhet. Tenk på hvordan du bruker overskrifter og avsnitt for å gjøre et vanlig dokument lesbart. Du kan gjøre akkurat det samme for KI-en ved å bruke enkle koder, for eksempel sånne som dette. Det skaper en veldig tydelig struktur som hjelper modellen å skille mellom bakgrunnsinfo og selve oppgaven. Dette lager rett og slett et krystallklart briefing-dokument for KI-assistenten din. Det gjør det superenkelt for modellen å skille mellom innholdet den skal analysere og oppgaven den faktisk skal utføre. Nå har vi gått gjennom 4 skikkelig kraftfulle teknikker. Så la oss samle alt dette i en praktisk verktøykasse som du kan begynne å bruke med en gang. Så der har du det. En praktisk verktøykasse. Disse 4 teknikkene, brukt sammen, vil dramatisk forbedre resultatene du får fra enhver KI-modell. Tenk på dette som de 4 grunnpilarene for effektiv kommunikasjon med KI. Ved å mastre kunsten og spørre på riktig måte, låser du opp det fulle potensialet i disse utrolig kraftfulle verktøyene. Og husk, det handler ikke om å være en programmerer, men rett og slett om å være en god kommunikator.